Står jeg med fjøra kaptein Thomas Eriksen nettopp på kampen mot Sund. Kan du fortelle litt om kampen? Det var en dårlig dag på jobben. Det var en skikkelig slite kamp. Vi fikk ikke helt i gang spillet vårt, og ja, vi sleit egentlig med å sette spillet vårt. Så. Kan du egentlig bare oppsummere med at det smaker utrolig godt å bare ta hjem en slik kamp. For at, det er mange tunge bein, og det er mange som sier også. Vi må prøve å få lette litt på økten vår inn mot første seriekamp, slik at vi er litt skarpere. Da trenger vi, tror jeg. Det er seriestart til veka. Hva tenker du om da? Jeg tror det blir jækla bra. Det er fantastisk mye gode spillere. Vi kjenner til det laget vi skal møte i første serierunde. Vi har spilt en treningskamp mot deg. Så vi vet hva nivå vi må opp på for at vi skal kunne få hjemme til resultatet. Da skal vi til Bergen og møte Fana. Jeg tror det kan bli veldig bra. Mm. Har du sett deg egne mål fra sesongen? Personlig eller lagmessig? Begge deler. Jeg skal spille fast da, og som kaptein så er det viktig at jeg går frem som et godt forbilde, både med å trykke i dueller og tørre å spille spillet vårt og få med meg de andre rundt meg. Selvfølgelig er det ansvaret til alle, men jeg har ikke noe spesielt mål utenom det. Hvordan kjennes det å få på deg fjøre drakter? Du var både i Bergen og spilt litt, men hvordan kjennes det å komme hjem til Sogndal og få spille på campus? Nei, det er fantastisk moro. Nå er det noen år som jeg har spilt på campus, og det er fantastisk kjekt å ha det som arena. Og så har jeg nå alltid tenkt at jeg skal tre på med den røde drakten, spille for fjøra, for det er noe litt sånn kultklubb her i Sogndal. Og utrolig masse kjentfolk som har spilt for fjøra opp igjennom, både i familien og masse kjentfolk. Så jeg må komme meg opp på denne adelskalenderen, slik at navnet mitt synes der. Det var Egon da, så takk skal du ha for å lykke videre. Selv takk.